Hei sant folkens, det er Kenneth her, og velkommen til min kanal hvor jeg tar for meg politiske, historiske og samfunnsaktuelle temaer på en måte som er både underholdende og lett å forstå. Og i dag har jeg med meg to fantastiske gjester. Jeg har Christer Rødseth, tidligere kaptein for det norske kokkelandslaget og programleder for NRK Matsjokket. Og Viktor Sotberg, NRK-profil og reality-deltaker og min bedre halvdel. Og grunnen til at jeg har med de her fantastiske gjestene er fordi vi skal teste og snakke om fremtidens mat. Fordi måten vi spiser på i dag er faktisk et stort problem. Hele en fjerdedel av alle utslipp av klimagasser kommer fra produksjon av mat. I tillegg til dette holder vi på å gå tom for landområder til å produsere denne maten. Hele 50% av all dyrkbar jord brukes til landbruket, hvor 3/4 av dette går til dyrefôr. Og hva består siste halvdel av? Jo, nettopp av skog, regnskog, myrland og andre områder som vi er nødt til å ta vare på for å kunne absorbere den CO2-en som vi allerede har sluppet ut i atmosfæren. Ifølge FN lever 2 milliarder mennesker i områder som opplever akutt vannmangel. Samtidig vet vi at landbruket beslagler hele 70% av verdens totale vannforbruk i dag. Og av alt det vi spiser, er det ingen enkeltprodukter som er i nærheten av forurenset jorda mer enn kjøtt. Særlig storfekjøtt er den store synderen, både når det kommer til utslipp av klimagasser, forbruk av vann og landareal. Og bildet blir ikke bedre når man ser på det biologiske mangfoldet. Faktisk er dette så ille at om man samler alle pattedyr i hele verden og veier dem på en vekt, så vil de 5 husdyrene vi spiser mest av stå for 94% av den totale kjøttvekta. Det er ganske sykt. Og dette er bare den effekten det har i dag. Ifølge FN forventer menneskeheten å vokse til 10 milliarder innen 2050. Samtidig advar FNs organisasjon for ernæring og landbruk at kjøttkonsumet forventes å øke med 50% i samme tidsperiode. Dermed er vi nødt til å endre hvordan vi spiser for å unngå klimakatastrofe. Og for øyeblikket er det 3 teknologier som kan bidra til å løse dette problemet. Og vi skal teste 2 av disse i dag, før vi skal diskutere det siste til slutt. Men først hadde det vært interessant å høre litt om hva som er vårt forhold til kjøtt. Jeg elsker kjøtt, for å si det sånn. Det må jeg bare satt der med eneste gang, for det synes jeg er helt nydelig. Men jeg har lenge vært opptatt av at vi skal spise aller høyeste grad 50-50, grønt og protein, ikke bare kjøtt, men også fisk. Er du villig til å gi opp kjøtt for å redde miljøet? Satt på plass. Jeg tror ikke at løsningen er å kutte kjøtt. Jeg tror løsningen er å spise mer grønt. Enn du, Victor? Jeg elsker kjøtt. Det var en periode jeg trodde jeg holdt på å bli vegetarianer, men jeg er et rovdyr. Og jeg er litt for glad i kjøtt. Spesielt entrecô. Og jeg er jo veldig lik Victor. Vi elsker jo, eller alle tre elsker jo, og når vi møtes og spiser gode måltid, og da er jo ofte kjøtt på en måte hovedgjesten, hovedrollen i det vi spiser. Jeg som Victor er alt for glad i kjøttet, og at jeg har klart å gi det opp, selv om at jeg vet innerst inne den konsekvensen det har for miljøet. Jeg får nesten ikke vente her, Karior. Jeg skjelver i buksene av glede over alt vi nå skal bli presentert for. Ja. Fordi dette er jo en mattest. Vi skal teste 4 forskjellige matretter og rate dem på en skala fra 1 til 10. Der 1 er lik søppel, altså noe du aldri har lyst til å spise igjen, mens for matretten 10 så er den fullgod med vanlig kjøtt, og du kan lett bytte ut en kjøttrett i uka med dette produktet. Så da tenker vi bare sette i gang med første matrett? Ja. Ok, først kan du se på deg og lukte litt. Oh. Vi gjør det opp med inntrykk. Dette er et eksempel på en av de teknologiene som skal kunne erstatte kjøtt på en miljøvennlig måte, såkalt plantebasert kjøtt. Og dette er produkter som forsøker å etterligne smaken og teksturen til kjøtt, men der alt sammen er laget av planteprodukter. Og klimaeffekten er dramatisk, fordi sammenlignet med storfrikjøtt slipper plantebasert kjøtt ut 95% mindre klimagasser, krever 99% mindre forbruk av vann, og forbruker 93% mindre landareal for å lage samme mengde proteiner. Og det vi skal smake på nå er kjøttdeigen til firmaet Beyond Meat, som markedsfører seg med at deres produkter er såpass likt vanlig kjøtt at man ikke skal kunne smake forskjellen. Skål! Vin kan vi i hvert fall ikke slutte med, da blir jeg muggen. Rykka på nesen? Nei. Ok, det pleier å være et bra tegn at når folk blir stille, så nyter de faktisk maten. Victor? Jeg synes det var veldig godt. Jeg synes det smakte som en pastarett. En god pastarett. Jeg er jo veldig glad i pasta. Men jeg kjenner også med en gang at jeg må spise mer av det her for å bli mett. Og det er ikke nødvendigvis noe dårlig med det. Det trenger ikke å være negativt det. For at noen ganger så spiser man seg så mett at man blir sånn, det var vondt i magen liksom. Men jeg synes det smaker veldig godt, og det er en god pastarett.
Nei, jeg er enig. Jeg synes dette var skikkelig godt. Bedre enn jeg hadde forventet. Jeg trodde det skulle smake mer blast. Men hadde jeg fått servert det her uten å få fortalt at det ikke var kjøtt, så tror jeg nok jeg hadde ikke tenkt over det. Men du? Nei, jeg, hvor skal jeg begynne? Nei, altså det er... jeg har smakt flere type plantebaserte produkter før, og det her er vel det beste jeg har smakt. Det betyr ikke at jeg er noen fan. For meg da, hadde jeg fått mye mer igjen, og sittet liksom, mye mer fornøyd med å få en pastarett med bare med grønnsaker, og for eksempel nøtter. For det er det jeg ikke forstår. Hvorfor skal vi bruke masse tid på å lage nye fabrikerte produkter av grønnsaker, når man like godt kan bare bruke plantene og grønnsakene som de er rett i pastan? Men tanken bak det er jo nettopp, som jeg sier, at folk som er avhengige av kjøtt og ikke liker på en måte kun grønnsaksbasert, og tenker at nei, det må være en proteinkilde i det her, at det er lettere når du ikke engang merker at det er kun en vegetarrett. Jeg skjønner det er placebo, ikke sant? Og det funker for mange det, men nå er jo jeg i utgangspunktet veldig kritisk. Hva tenker du, Victor, som er måte, konsumenten i det her? Vil det her være et fullgodt erstatning til kjøtt? For en som måte, har en travel hverdag og ikke har måte, kokkens kapasitet til å lære seg mye nye retter? Ja, jeg tror kanskje det. For eksempel kompisen min Ole, som er en meget... Kresten, mann. Jeg tror han kunne likt det her måltidet som en erstatter. Det skulle vi ha testet en gang. Det hadde vært gøy. Klarer du å lure Ole til å tro at han spiser kjøtt? Ja, det tror jeg. Hvis du vil gi det her en score? 7. Du kan godt bytte ut en kjøttrett i uka med det her. Ja. Men det var ikke like godt som kjøtt. Nei. Jeg tror jeg vil gi deg 8-9. Fordi jeg synes at jeg merker ikke så stor forskjell på kjøtt. Jeg kan gjerne bytte ut en matrett i uka med det her, men Christer overbeviser meg litt om at hvorfor bruke et kjøtt etterligningsprodukt når du faktisk kan bare bruke grønnsaker og gå full vegetar, og det er like godt. Ja, jeg må beklage at jeg er på andre siden av den femmeren da. Ja. Jeg tror jeg på en måte er på 3-4, og det er fra meg veldig bra. For jeg er som sagt veldig, veldig negativ til sånne type erstatningsprodukter. Ja. Fordi at jeg er kokk, og jeg liker å lage mat. Ja. Men jeg mener at det første blir det uansett før vi begynner å lage plantebasert kjøtt da, er det bare ikke kaste mat. Jeg synes jeg spør noe. Det er ikke mye å se. Skal vi ha en liten diskusjon om hva vi synes om det her? Så det vi har foran oss nå er en wok med nudler, teriyaki saus og stekte sirisa med smak av østen. Ja, fordi nå er vi jo inne på teknologi 2, som kan være et alternativ til kjøtt. Fordi insekter har enda lavere effekt på klima enn plantebasert kjøtt. Sammenlignet med storfekjøtt slipper insekter ut 99% mindre klimagasser. Med andre ord kan man spise 100 ganger så mye insekter før du slipper ut like mye klimagasser som samme mengde proteiner fra storfekjøtt. Spiser 3 ganger så mye reis i rissa. 2 milliarder mennesker på jorda spis insekter som deler seg daglige kosthold. Det er bare vi i Vesten som har et sånn sært forhold til sirisa. Ja, vi er veldig sære her i Vesten. Fordi vi ser ikke på det som mat, vi ser på det som noe ekkelt, noe som skaper mot det ubehag, i stedet for en potensiell kilde for fiber og proteiner, omega-3 og omega-6. Jeg elsker hvordan det bare... Nettet! Hvorfor må jeg fortsatt se ut som sirisa? Stå på kokken. Æsj, du satte oss på kappen. Har du siris på? Ja. Ja, ok. 1, 2, 3. Jeg kjenner for mindre det enn det skallet som blir igjen. Ja. Og vingene og... Jeg følte tyngd på en flue. Ja. Men jeg synes altså, smaken var jo grei. Mm-hmm. Jeg tyngd på enda. Ja, men skal vi prøve en til? Nei. Men jeg ble positivt overrasket. Jeg trodde dette skulle være helt jævlig at jeg ikke skulle klare å tygge og svelge. Men det er jo sånn der... Det er en fot. Er det ikke sånn influenser? Ok, nå... Det var det? Det var det. Ok, skal vi snakke om opplevelsen? Skål, gutta. Ja, det tror jeg vi må. Det er tequilaen. Ja. Jeg tror jeg har et bein mellom tingene. Ja, bein og blatt. Jeg er veldig glad for det du gjør. Æsj, det var vingen! Åh, jeg kjente det var vingen. Umiddelbare tanker, Victor.
Det her var ekkelt. Det her for meg liksom ødela en god wok. Hvis det her skal liksom være en god replacement, hvis det er det vi måler etter, at det skal være en god replacement til kjøtt, går her i minus, liksom. Det smaker ingenting, det bare kjennes ekkelt. Man får alle kroppsdelene og alt sånt overalt, og det beinet kiler meg i drøbbelen, og at jeg har lyst til å poste. Jeg føler det fly ut igjen, ja. Det er en skrekfilm. Ja. Det jeg sitter mest med her, da, er jo det å se de her hele insektene ligger oppe i bokken. Man ser hele jævla insekten i sin helhet med bein og vinger og alt. Så man har ikke lyst til å spise det, liksom. Det her er bare, for meg, helt jævla uappetitlig, og noe jeg aldri, aldri kommer til å spise igjen. Terningkast. Rating. Null. Null? Ja, hvis jeg søppel. Kan. Søppel. Ja. Men jeg tror på at det kan sikkert brukes i en form for proteintilsetning, men i en annen form. Ja, fordi det er jo også mulighet å male det opp og bruke det som mel. Jo, men det er akkurat det som er poenget mitt. Melvariantene er jeg sikker på at måte, det er en lettere måte å få det i folk, tror jeg i hvert fall da. Ja. Her i Vest. Hva er det du ikke leker med maten, vet du? Fremtidens mat, da. Jeg har ikke troen på at dette kommer til å bli et fullgodt alternativ til kjøtt, fordi det er for spesielt og sært. Jeg tror at vi kan gjøre mye med måten vi tenker på det her, fordi vi spiser jo reke, for eksempel, som er nærmest når man kommer et insekt fra havet. Det ser jo helt grusomt ut der også. Men det her er en, altså opp til 80% av det produktet her er rene proteiner. Så det er veldig proteinrikt, proteintett. Til sammenligning så er 20% av en kyllingfilet proteiner. Men det her er ikke noe jeg kunne bytte ut et måltid med i uka. Jeg synes også det var veldig fælt. Kanskje om noen prøver å tilberede en gang til i en annen form, kanskje jeg smakker på det. Så en. Denne wokken her hadde vært kjempegod. Hadde du tatt ut siristene her, spist denne her i vegetar form. Problemet da er at da hadde du ikke hatt noe sånn tydelig proteinkilde. Nei, men denne proteinkilden her kan man steppe opp i redda si. Å altså. Nei! Så det vi har foran oss her, er da stekt melorm. Dette er jo da mandagspizza, som er på en måte Grandiosa sin vegetarvariant. Mm-hmm. Men den har jo sant, ingen proteinkilde utenover osten, så tenkte jeg skulle tilføye litt protein. Nei, så seriøst Grandis? Det er Grandis, ja. Du har puttet det opp på en Grandis-pizza. Du har ikke engang gjort den lille æren av å lage pizzaen selv, så lagt det opp, og du har faen meg stjert en Grandiosa og stappet insekter på den. Jeg har betalt for Grandiosa. Nei! Her er minus 10 allerede, sånn at jeg ikke vil smake på det. Jeg har 4 års utdanning innen mat, Kenneth. Hvorfor sitter jeg her? Ok, skal vi ta en liten bit? Du trenger ikke ta en stor bit, bare sånn. Nei, det skal jeg råde deg faen ikke sånn. 10 år på kokkelandslaget. Ja, takk for hjelpa. Det rører seg jo! Æsj! Æsj! Det er ikke tyttig på siden her også. Klar? Nei. Au! Jeg bare klarer ikke å snakke med. Victor, skal du ha bøtte? Jeg kan jo bare si med en gang 0, 0 til 0, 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 minus 10, minus 100. Det her skjer ikke. Det putter jeg arm. Det ringer innsikten ut av kjeften på meg. Vent, dette her er det vi gjør som straff i flip-flip. Her er straff i flip-flip. Og her skal du presentere som en kjøtterstatning. Minus 10. Minus 10. Jeg spyr det opp igjen. Jeg har ingenting mer å si om det her. Hva er det? Vin. Når vi har fått det litt på avstand, så tenker jeg at vi kan liksom ha en litt objektiv ref. Det er jeg klar for, Kenneth. Ja. Det er kanskje noe av det mest motbydelige jeg har hatt i kjeften hele mitt liv. Og han har hatt mye rart. Jeg tenkte jeg skulle si det, men fordi det her er nok i gang utfordringen at det ser jo helt for jævlig ut. Altså det, og så har jo du vært veldig raus der, da, Kenneth. Du har brukt hele stipendiet ditt på larver.
og lagt alt av det du hørte på en og samme pizza. Ja. Og det synes jeg, det er selvfølgelig veldig, veldig sånn raus ting her. Du er en miljøforkjemper, og det er veldig hyggelig alt det her, men faen for noe søppel. Det, jeg prøvde til og med å lukke øynene mens jeg spiste. Mm. Og bare, men da kjente jeg alle ormene bare. Altså, de blir jo, de er jo ikke ledende, men de er jo ekker da, beveger seg rundt. Jeg følte de var ledende. Klarte ikke å holde inn, fordi jeg også skjønner jo tanken bak det. Mm. Tanken er veldig bra. Proteinene i det her faenskapet skal brukes noe positivt. Men i hel form, altså hvis du liker å tygge på det gjerne, så er det jo helt, det er jo psykopat. Det må da hjelpe. Og vi har ikke så godt helsevesen, vi har en spesielt helsevesen. Det finnes ikke gode nok folk på psykisk helse i Norge. Det er andre ting, det er proteiner i, som jeg heller ville ha hatt i kjeften for å si det sånn. Jeg føler at det, filmen her skriver ut. Karakter? Nei, det er jo soleklar. Soleklart! Null. Null. Altså, jeg synes ikke det er søppel. Men jeg hadde ikke klart å spise opp hele pizzastykket. Jeg hadde klart å spise opp det i sted, men hadde ikke klart det her. Det var en liten periode der jeg tenkte at det ikke var så ille, men jeg må gi den ene. Altså. Det her var, nei, to. Det er ikke søppel, men det er veldig nært. Jeg er sikker på at jeg kunne lurt til å spise det her uten til å merke det. Du tror det? Ja. For du kan bruke det i mat, men du kan ikke bruke det i hel form. Men hvis du hadde kjørt opp i en type saus, i en tomatsaus, så hadde du ikke sett det. Nei, du har jo veldig mange gode sauser på restaurantene dine, Cold og Vars. Ikke, don't even go there. Det hadde ikke skjedd. Du hadde ikke klart å maskere deg på et eller annet vis. Jeg hadde ikke ville maskere deg. Jeg vil heller brenne farbrevet mitt enn å brenne farbrevet. Ok. Sterk kost fra Christer Rødset der. Vi går videre til siste rett. En burger. En burger, ja. Det er en plantebasert burger fra Beyond Meat, som da angivelig skal være enten like godt eller bedre enn vanlig kjøtt. Agurken treffet godt på, den var god. Sparte litt røkt. Jeg går videre. Studer i detalj på fibernivå. Sånn sett i forhold til de to forrige rettene, så er det positive tegn å melde i at de spiser fortsatt. De er helt stille, de sier ikke et ord. Som jeg tolker som at de nyter det de holder på med. Jeg blir sånn delt på det. Fordi det smaker jo for så vidt greit. Mm. Det er ikke sånn at jeg kommer til å huske det i morgen, liksom. Eller jo, jeg kommer til å huske det her i morgen. Det har vært en litt anstrengende kveld. Altså, det er et godt arbeid i bare produktet her. Jeg støtter ikke. Fortsatt, for jeg synes det er bare tull. Men jeg skjønner det når det kommer til kjøttdeig og biff og sånne type ting. Men det her er jo en burger. Det er jo på en måte et prosessert kjøttprodukt. Klarer du på noe som helst annet vis å bruke kun grønnsaker og lage en burger? Ja, ja. Du må jo ha på en måte selve burgeren. Ja, men det du kan gjøre, du kan rive masse grønnsaker og blande det med egg for eksempel. Da får du tilsatt proteinet du ønsker deg, for du har egg i det. Mm. Og det smaker grønnsaker. Eventuelt kan du bruke selleri opp i skiver og bare steke det. Mm. Du kan også roaste grønnsaker i ovnen, ikke sant, og legge det i burger, så det er mange måter å gjøre det på. Victor? Nei, jeg synes det her er godt. Det er litt den der samme følelsen som jeg hadde på pastaretten, med at jeg kjenner at jeg ikke nødvendigvis blir sånn... Jeg føler ikke meg så matt. Matt. Jeg vil nok si at jeg er på en firer her, altså. Altså, jeg kunne ikke bytte et måltid i uka med det, kunne jeg ikke gjort, men... Jeg gir det på en måte så høy score, for jeg synes at det er et godt stykke arbeid bak produktet. Victor? 8. Så du kunne lett å bytte ut et kjøttmåltid i uka med det? Ja. Jeg gir deg faktisk 10, fordi jeg synes at den burgeren der er skikkelig god. Og jeg har jo vært på burgerbarer i Oslo, for eksempel Wunderburger. Der selger de Beyond Burger. Og jeg velger den foran de andre, fordi jeg synes den er bedre. Hvis jeg først skal lage med burgeren, så lager jeg meg heller en sånn burger enn en kjøttburger. Ja. Hmm. Så da har vi vært igjennom alle fire matrettene. Det har vært litt av en reise, litt av en berg-og-dal-bane. Sitter vi liksom mett og fornøyd og tenker at yes, nå har vi konsumert gode matretter, sånn all over? Jeg tror av de, jeg vil jo si at det er det. Jeg fikk i hvert fall en god pastarett. Du spiste den ihop da. Fordi vi har jo testet to type teknologier, som er plantebasert kjøtt, insekter, og den siste tredje, den får vi ikke testet, fordi den er såpass i tidlig utviklingsfasing, og det er jo kultivert kjøtt. Der man på en måte bypasser den prosessen som skjer inni kua, ved at man lager kjøtt, faktisk fysisk kjøtt, samme bestanddeler, bare i
laboratorium eller i fabrikklokaler. Og om du vil vite mer om kultivert kjøtt, så kan du sjekke ut videoen jeg laget om 5 teknologier som vil revolusjonere verden slik vi kjenner den i dag. Og hvis du synes at slike tema er spennende, så må du selvfølgelig huske å abonnere på denne kanalen. Så hva tanker gjør du deg om kultivert kjøtt? Ja, jeg kjenner jo at det her er, for meg så er det vanskelig da, for jeg er veldig for landbruket og for den produksjonen som er i dag. Men så er jeg jo ikke dum, så jeg forstår jo liksom at det på et tidspunkt må gjøre et eller annet. Men jeg er positiv egentlig til det meste. Når det en dag kommer, så kommer jeg sikkert tenke at det er mye mer enn positivt enn denne her. Inntil videre så velger jeg å spise entrecote, men med en overvekt av grønnsaker siden. Fordi du kan gjøre så mye deilig med grønnsaker og tilbehør, og det gjentar jeg sagt mange ganger nå, men det mener jeg det fortsatt å si også, fordi hvis folk må begynne med det, så har vi kommet kjempelangt. Slutt å kaste mat, og begynne å spise mer grønnsaker til proteinet ditt. Det var min sluttappell. En sluttappell? Har du en sluttappell? Ikke fisk nærme. Tre til insekter. Men beyond meat funker. Yes, så det var det vi fikk testet i dag. Og da er jeg veldig interessert i å høre hva du som ser på syns. Var det noe av det her som fristet? Hvordan av de her type teknologiene har du mest tro på fremover? Kommenter gjerne nedenfor. Jeg er veldig interessert i å høre hva dere mener i kommentarfeltet. Så det var alt for i dag. Tusen takk for at dere kom. Du, det var en fest. Jeg reist langt. Christer Røseth. Victor Sotberg, jeg er Kenneth Karjord. Tusen takk for at du så på. Ha det bra.